Hei, hvis du har lyst til å støtte meg, kan du bli med på Patreon. Hvis du har lyst til å se begge tekster samtidig, norsk og engelsk, kan du gå til nettsiden min. Der kan du velge bare norsk eller begge tekster. Der finner du også full transkripsjon. Tusen takk for at du ser på. Håper du liker videoen. Hei og velkommen. I dag skal vi snakke om katten Milo. Så Milo er en katt, ikke en hund. Så Milo er en katt. Milo er ikke en hund. Katt. Så Milo skal gå en tur i dag. Milo skal gå en tur rundt i leiligheten. Milo setter seg først på sofaen. Dette er sofaen. Milo sitter på venstre side av sofaen. Men han har lyst til å bevege seg mer rundt i leiligheten. Så han hopper ned på gulvet og går så videre i leiligheten. Milo liker veldig godt denne stolen. Så han har hoppet ned fra sofaen, og nå hopper han opp på stolen. Der liker Milo seg veldig godt. Og etter å ha sittet der i 1 minutt, så blir Milo trøtt. Da legger han seg til for å sove der i 5 minutter. Etter å ha sovet i 5 minutter, så våkner Milo igjen. Og han har lyst til å gå rundt i leiligheten og se om det er noe mer å finne på. Dette er en TV. Dette er en kommode under TV-en. Milo får ikke lov til å hoppe opp på kommoden, men det er ingen mennesker rundt som kan fortelle han nei, så Milo ser seg litt fram og tilbake og hopper opp på kommoden. Så det må vi være stille om. Hysj. Egentlig ikke lov, men Milo har gjort det likevel. Etter en stund
hopper han ned og beveger seg så videre forbi planten. Dette er en plante. Dette er også en plante. Og han går forbi planten og inn på kjøkkenet. Dette er kjøkkenet. Milo har tatt seg en tur inn på kjøkkenet. Husker du hva dette heter for noe? Hva heter dette som Milo står på nå? Det heter gulv. Så Milo står på gulvet. Milo tar seg en tur bortover og hopper opp på bordet. Tror du Milo får lov til å sitte på bordet? Egentlig ikke. Men det er ingen mennesker rundt som kan si nei. Så Milo setter seg på bordet. Hysj. Dette er et vindu. Der kan man se ut. Noen ganger så flyr det fugler. En fugl. Og hvis man har fler, en fugl, to fugler. Noen ganger så flyr det fugler utenfor vinduet på kjøkkenet. Og da blir Milo veldig interessert. Da pleier han å hoppe ned på gulvet og gå bort, hoppe opp på kjøkkenbenken. Dette er kjøkkenet. Dette er kjøkkenbenken. Da pleier han å hoppe opp og se ut vinduet. For det er veldig interessant for Milo å se på fuglene fly rundt og sette seg i treet utenfor. Dette skapet er veldig høyt oppe. Milo kan hoppe veldig høyt. Hoppe. Så han klarer å hoppe opp på bordet. Men da er spørsmålet mitt til deg. Tror du Milo klarer å hoppe opp på dette skapet? Tror du Milo klarer det? Ja, det klarer Milo. Han klarer akkurat å komme seg opp på skapet. Milo er veldig flink til å hoppe. Men akkurat som bordet, så får egentlig ikke Milo lov til å sitte oppå der. Men det er ingen mennesker rundt, så Milo hopper noen ganger opp dit, bare fordi han kan. Så, hysj.
Etter en stund på kjøkkenet, så hopper Milo ned og beveger seg videre. Milo har nå gått inn på soverommet. Så dette kalles å sove. Så sove. Så dette rommet er et soverom. Milo sitter nå på gulvet foran sengen. Han går stille til venstre for sengen og lurer på: hvor er eieren min tro? Han var ikke i stua. Han var ikke på kjøkkenet. Og han er ikke her. Hvor er eieren min tro? Ja, kanskje han er ute og handler mat? Det setter Milo pris på. Men før Milo skal spise, så har han lyst til å sove. Nå har han vært mye rundt i leiligheten, så nå har han lyst til å hoppe opp på sengen og legge seg til å sove. Nå har Milo vært masse på tur, så nå vil han kose seg i sengen fram til eieren hans kommer hjem. God natt, Milo.